Har jeg noen gang fortalt deg hvordan jeg fikk dette arret? Nei, nei, du har ikke det. Jeg var ikke eldre enn Kion da det skjedde. Den gangen jeg var leder av min løvegarde. Som ung løve ledet jeg garden, patrullerte støtt for meg selv. Jeg møtte en dag en løve, som var mystisk, ja, en sann rebell. Han sa han var klok, sterk og mektig, ønsket kongemakt kort fortalt. Med hjelp fra meg og mitt brøl, kunne han og jeg styre alt. Ble pirret av hans ideer, selv om den mektigste løven var meg. Men den slue løven var troløs, den sult og sleipen var på vei. Slik fikk jeg arr, ble skår, da jeg i garden var. Giften snart kunne fjernes, hvis jeg avlød uten et kny. Men jeg raste og fløy i flint, mitt brød fikk dem bort fort som fy. Jeg forventet å bli prist som en helt, som stoppet den falske kujon. Men Mufasa lo, kalte meg skar, etter det planla jeg min aksjon. Jeg ble for alltid skar, da jeg forsvant. Min andre plan endte suksessfullt, da jeg mot Mufasa vant. Tvile hertens elendige Simba, selve grunnen til min sorti. Men nå vil det se, ja, Simba og Kion skal se. Det skjedde. Ja, visst. Så du skjønner, Oshari, når tiden er inne, trenger jeg din hjelp. Så, hva er planen? Vi må forsikre oss om at Kion ikke lenger kan kontrollere brølet. Som betyr at i dag er dagen Kion får sitt arv.